Ja, Ballett, ja. Så hinner den her. Ja, ja. Ta i en personer i påtaven i Atlantsjøkrosen, så vil påtepinneren korte nyan til okken, og vi skratsetter prøven inn i akkurat teltskipene. Her at han har prøven så inn og blir det som vi kallar for fyrreikaver, gjør det klarer til å bli opprenset hvis vi får fæter i arvemassen om koronavirus. Det er så en prosess hver i prøven vil vaskaver og tilsetter imiske væsker, og at enda hever man så til å regne arvemassen til virusen. Det tredje trinnet er så det som vi kallar for en PCR, det er en DNA-kopimaskina som tar kopi av arvemassen om koronavirus. Og til så leis er hvis en prøve er positiv, så sørger vi at en kurve kommer opp av skjermen. Og øvrigt, hvis han ikke er positiv, så kommer ingen kurve opp av skjermen. Og så leis kunne vi så skilja mån av om en person er positiv eller ikke positiv.